Fjellnaturen truga. Når klimaet blir varmere, fløt skogen seg oppover, og snøfunnet og isbreen smelta. Mange av artene på rødlista lever i fjellet, og klimaendringen den største trusselen mot disse artene. Flere mose- og plantearter, som isoleie og skeibekkemose, avhengig av smeltevann fra snø som blir liggende over sommeren. For å overleve må disse artene rekke å flytte seg til nye områder med smeltevann når snøfunnet krymper eller forsvinner. Samtidig kryper skogen stadig høyere. Arter som trives i det øftende fjellandskapet blir nødt til å flytte seg lenger opp. Artene som ikke klarer å tilpasse seg raskt nok, må konkurrere med arter fra låglandet som plutselig klarer seg bra i fjellet. Utviklingen ser ut til å fortsette, så hvor skal de som har nådd toppen gjøre framover? Hvor skjer med artene når fjellet ikke høye nok? Naturvernforbundet arbeider for å bevare naturen og stanse klimaendringene.